Bø Sommerland med årets magiske nyhet Tryll har også i år værgaranti. Kjøp billett på sommerland.no for å bære 199. Hva med en familiedag på Tusenfryd i sommer? Hyl høyt i de store attraksjonene våre, eller opplev Burnout Stunt Show, et spektakulært show på to og fire hjul. Opplev årets nyhet, Steampunk Hunters, Norges første berg- og dalbane, med VR-briller. Start turen på Tusenfryd.no. Fleksibilletter fra bare 3,49.